Sigurdsen, hardt bytte, kort, hardt bytte! Faen får jeg den gule drakta! Forbanna kokos! Kom igjen, gutter, kom igjen da, skal vi drepe! Øystein, nå må vi få i gang beina du og nå seiler du! Modellen, du må ta ut folk! Modellen, ta interfer for bonsa der! Helt ærlig, Hansen! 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 Må du faen! Opp på Chris, opp på Chris! Ja! Du har ikke sett den før, du? Nei, jeg har ikke sett den der. Hvordan har du det nå? Nei, det var litt... ordbruket var ikke helt bra. Jeg har akkurat den samme ordbruken som man har når vi sitter og ser på kamp her ute. Da fikk vi endelig avslørt det, Per Christian. Ja, han ikke så søt og uskyldig som han skal ha stå frem som av og til, nei. Den lange lyse lyggen, den er ikke sånn den ser ut til å være. Vi skal...